Cooper har kommet med en ny mod, Cooper Mini 2. Smoktech har releaset en tank som heter Helmet. Slå de der to sammen, og du får Nightkit. Hei, velkommen til Smokkers.net. Cooper, som er eid ut av Smokk, har slått sammen to av sine produkter og kommet med Nightkit. Et komplett kit. Består av Cooper Mini 2, som er en 80 watts mod, og helmet-tank fra Smokk. Vi skal kikke litt på den og se hvordan den fungerer. Boksen ser så her ut. Informasjon på baksida om hva som er i settet. I boksen som følger da modden, helmetank, der er en 0,6 ohms coil som står montert i tanken, og du får en 0,4 ohms coil som er ekstra, og det vanlige med ladekabel og her åpner den opp, så får du informasjonskort. Garantikort. Og en liten brukermanual. Bare helt enkel og grei, kortfattet hvordan tank og mod fungerer. Så her ser det ut. På toppen så får du modden. Den er mer eller mindre identisk til Cooper Mini 1. Litt grann endringer er det gjort på den. Vi tar av det første laget, så kommer det ut en tank. Her er ladekabel. Pose med ekstra o-ringer. Og tanken. Det er en 2 milliliters tank. Så der ser han ut. Veldig stilig design. Få oss til litt forskjellige farger. Jeg fikk min i oransje. Synes egentlig det er en råstilig farge. Når du fikk helheten med tank og alt, så ble den rålekker. Det følte jo med en ekstra coil, men den står i tanken nå, for 0,6 ohms coilen som var forhåndsinnstilt, eller forhåndsmontert, han brant seg faktisk med en eneste gang på mye lavere watt enn det som han var oppgitt til. Så den måtte jeg bare kaste. Så nå står 0,4 ohms coilen i modden. Det er en notch coil.
Den har fungert veldig godt. Jeg har brukt den nå i snart 2 uker med daglig damping, og den fungerer så bare hjulingen fortsatt. Batteriluka er lik på den her som den var på ena. Drar hun ned, fester med magneter på begge. Band til batteri. Merker med pluss og minus. Pluss nede, minus oppe. Så det er da viktig at du setter med plusspolen. Og går på plass av seg selv. Den er bortimot lik sånn som Cooper Mini 1. Litt grann endringer. Vi kan sammenligne. Du ser størrelsemessig så er han blitt litt grann større. Den er en liten aning. Det er ikke mye, men litt er det. Det er samme høyde på han. Men du ser han er en par millimeter bredere. En veldig positiv ting som de har klart å gjøre, er at USB-tilkoblinga som er på undersida på ena, den har de nå klart å få på framsida, så du slipper å måtte legge ned. Du ser knappene har de gjort en liten endring på. Her står de ovenfor hverandre, mens på den nye så står de ved siden av. Som du ser, så er også displayet blitt mye kraftigere, så det er mye lettere å se hva som er veldig klart og fint display på toa. Går på menyen, trykker du 3 ganger på fyringsknappen, så får du inn, så får du flere symboler bortover. Den første velger mellom watt og temperatur. Bekrefte med fyringsknappen. Så kan du velge fra minimum, soft, normal, hard og max. Jeg bruker å kjøre min på normal. Den neste, det er en puffteller. Kan du justere inn max puff for å låse seg. Jeg har min på never. Resette puffteller, yes or no. Den neste, det er for å finjustere ohmen. Det kan du finjustere den hvis du ønsker. Neste er justeringen på TCR, Nickel 200. Settings. Da får du igjen flere menyvalg. Den første, slå av og på stealth mode. Screen time, hvor lenge skjermen skal stå på. Velger du opp til 240 sekunder. Og ned til 15 sekunder. Eller han står på den forhåndsinnstilte på 60 sekunder. Det synes jeg er en grei tid å ha den på. Den neste er kontrastene i skjermen. Neste igjen, screen rotate, eller for å snu skjermen. Exit.
og så det power on eller off. Og du har også samme her for å gå ut av meny. Har et par hurtigfunksjoner, fyringsknapp og minus, så bytter du mellom temperatur og watt. Pluss og fyringsknappen velger du styrken på den. Pluss og minus samtidig for å låse så er den låst. En til, så er den unlocka. 5 ganger, så er det power lock. Da er den helt låst. 5 ganger til, unlocka. Tanken den er såkalt childproof, altså barnesikker. Han er også leakproof, lekkasjefri. Så toppen kan snurre så mye du vil, det skjer ingen verdens ting. Det er faktisk justeringer ut av luftinga. Kjenner du får sånne hakk. Her har du et. Der kommer nest. For å åpne den opp, så må du presse ned den ytterste ringen. Og så vrir du. Da ser du, da får du den opp. Så står coilen montert i toppen. Veldig, veldig greit. En ting du må huske på med denne her, er det at du har et merke der som står 2 milliliter. Du må ikke fylle over det. Du må ha use-levelen til det merket. Grunnen til det er for at når du setter coilen oppi, så vil nivået i tanken stige. Så fyller du over, så får du lekkasje. Skal fylle den opp, og så se på hvordan den fungerer. Der ser du nivået. I det øyeblikket du setter den oppi, så ser du å stige det med en gang. Skrur. Og så må du presse ned. Der. Da er han klar til. Coilen som står i her, han er 20-45 watt, så jeg setter han på 35 watt. Der synes jeg egentlig han fungerer best. Full åpning på lufting. Han leser coilen til 0,44 og 0,4 er han oppgitt på, så det er høvelig innenfor. Vanvittig bra med dampproduksjon. Og han gjengir vanvittig godt med smak. Det er et fantastisk bra sett sammen. Det fungerer utrolig godt. Fantastisk flott design. Og prestasjonene på den, det er det ingenting å si på. Jeg har brukt den nå, som sagt, i snart 2 uker. Det har vært feilfritt fra dag 1 av. Den har levert gang etter gang. Den holder meget bra på batterikapasitet også. Så absolutt et sett som jeg vil anbefale. Takk for at du valgte å se på ismakers.net. Husk å klikke på subscribe, så får du med deg alt av videoer som er lastet opp.